Men, du har ikke sluttet å ha bioterm i denne, altså. Men ikke så ofte. Nei. Jeg slutter helt, ja. Ja, så jeg bruker jo ikke såpe, selvfølgelig. Nei, selvfølgelig. Og jeg bruker bioterm sånn innimellom, men det altså jeg skuffer deg jo med at jeg har nesten sluttet. Men du trapper ned, du kjører ikke cold turkey på. Det er jo for at jeg kun kjøper de tax-free, og så har jeg ikke vært ute og reist på lenge på grunn av covid og sånn da. Men hva er det lukta liksom på en måte som holder deg inn, eller hva er det? Nei, det er kanskje, det er litt det at sånn jeg sånn ikke på en måte trenger å vaske treningstøyet etter hver økt. Det høres jo veldig nasty ut. Men altså, jeg kan... Gjør ikke det jeg heller da? Ja, men altså, jeg kan trene... Det er ikke noe problem for meg å trene knallhardt hver dag en uke, og ikke dusje på hele uka. Og det er ikke snakk om at lukter svette og det treningstøyet. Ja. Altså, i hele vinter så brukte jeg en sånn... Og det var til og med syntetisk, en sånn Swix, sånn langarmet, sånn superundertøy. Og den brukte jeg, den var så stiv at den sto av seg selv av svette. Nei, eller så av salt da. Men det var ikke antydning til svettelukt. Så, men jeg tror det ved det for at hvis du faser ut biotermen, at det, jeg tror ikke du kommer til å lukte svette. Nei, altså, ja, men den ble litt faset ut, skjønner du, på grunn av at jeg ikke hadde bioterm. Så, men det jeg synes er bra, det er, jeg kan ha en cage-økt. Hvis jeg spist og drukket jævlig mye drit, og ikke trent på en stund, en uke eller en og en halv uke, så kan jeg lukte ganske jævlig etter en cage-økt. Men det er kanskje fordi du har kommet bort i svette- eller bakteriefloraen til de andre gutta? Jeg vet ikke, men jeg bare føler at det er mye sånn dritt som skal ut. Da. Jeg vet ikke om det bare er en myte, men det er bare sånn, da kan det virkelig stinke. Da, men, Det er jo forskjell på svette, for det er jo sånn typisk det jeg kaller eksamensvette, altså nervøs svette. Det var det jeg skulle si. Ja, da kommer det ut mye annet, og den er ikke så, den er litt mer tyktflytende da. Da tror jeg det kommer ut mye sånn hormoner og en del sånne ting. Ja, gjør det da? Ja, det tror jeg. Fordi det opplevde jeg, det er to måter jeg får svettelukk på som faen meg ikke går bort. Altså du kan stå og gnukke og skure liksom, så de hårene holder på liksom brevet av. Ja, det er helt vilt, jeg skjønner ikke. Sånn jeg kan trene fotball og jogging og ikke lukte svette i hele tatt. Men så kan jeg skulle spille inn en sånn video, det verste jeg vet, er å se inn i mobilen, og så skal si noe. Eller noen hilsen til noen. Jeg vil slett å prate om noe, liksom. Og det var Spotify, jeg skulle gjøre samarbeid med Spotify, og de ville ha en sånn der, en video hvor jeg snakket om et eller annet sånn spilleliste om psykisk helse og sånn, da. Og jeg kikket inn i kamera og kjente, dette liker jeg ikke i det hele tatt, da, men på en måte må vi bare gjøre det. Og så kjente jeg liksom etter 2-3 takes, da, bare sånn der, og faen, helt vått under armen, liksom. Og det stinket så sinnssykt dritt. Det var helt jævlig, og det er sånn. Det er den ene, og den andre er, hvis jeg ligger og soler meg, og begynner å sånn bare ligge og bare grille liksom, i 40 minutter i min egen svettepøl, så lukter ikke kroppen svette, men hvis jeg har armene på en måte inntil kroppen, da lukter det helt sinnssykt sånn solsvette, som jeg kaller det. Det er altså helt insane den lukten, og den går ikke bort. Men det er jo faktisk, altså vi kan kanskje komme inn på sol etterpå da, ja. Men jeg kan jo bare nevne nå kort at når man soler seg, så produserer jo kroppen flere hormoner, sånn at det kan jo være litt ekstra hormoner i den svetten da.